Ingen foreldre skal måtte velge mellom mat, medisiner eller skolegang for sitt barn. Når mennesker tar i bruk egne ressurser og talent, skapes nye veier ut av fattigdom. Alle mennesker har rett til å høre om Jesus og selv velge hva de vil tro på. NMS utruster menigheter til å dele troen på Jesus til nye generasjoner og i områder der kristen tro er lite utbredt. Alle mennesker har rett til innflytelse over eget liv. Sammen med våre partnere bekjemper vi urettferdighet og arbeider for at mennesker skal bli inkludert og ha mulighet til å ta aktiv del i samfunnet. Siden 1842 har NMS jobbet for å utrydde fattigdom, dele troen på Jesus og bekjempe urettferdighet. Vil du bli med? Sammen forandrer vi verden. Hei, og velkommen til kveldens infosending for frivillige. Også i dag har vi mye på programmet, og aller først så skal dere få høre et intervju med Cecilie, som fra NMSU, og som skal fortelle om Messy Church. Det et spennende arbeid som inspirert fra England, og som dere skal bli bedre kjent med. Og så vil dere etter det få høre et samtale med Birgitte Bugård Ørnes, som har skrevet en bok om sitt kjærlighetsforhold til Thailand. Hun har vært der 6 ganger, og slått noen dype røtter. Så det kan dere se frem til. Men aller først, Cecilie. Du, fortell litt, hvem du? Du har jo ikke jobbet i NMSU forever. Du kommer fra en stilling i Norske kirke, stemmer ikke det? Det stemmer. Jeg begynte i NMSU i januar som teamleder for region Sør-Vest, altså Bjørgvin, Stavanger og Sør. Før det så jobbet jeg i Randaberg menighet som barne- og ungdomsdiakon. Og det har jeg vært de siste 5 årene. Randaberg menighet en menighet som ligger ut forbi Stavanger. Og der både bor jeg og har jeg jobbet de siste årene. Og der vet jeg at du var med på noe som heter Kaoskirke, som grunnen til at du også her på infosending i dag, for vi skal snakke om Messy Church. Fortell litt om koblingen der. Ja, det stemmer. Kaoskirke Randaberg sin menighet sin versjon av Messy Church. Messy Church et annerledes konsept fra England, så å gjøre på en måte gudstjenestefeiring eller samling på en annerledes måte enn det vi normalt kjenner i den norske kirkesamlingen i hvert fall. Og for Randaberg menighetens del og Kaoskirke så startet dette her under pandemien med at vi hadde litt ekstra tid. Og året før så hadde vi vært på studietur i Calais i England og hørt om noe som heter Messy Church. Og når pandemien kom og vi ikke hadde så mye mulighet til å ha aktiviteter ute, så tenkte vi at denne her Messy Churchen som vi hadde hørt om, den hadde vi lyst til å se litt mer på og finne ut hvordan vi kunne gjøre dette her på Randaberg. Så vi brukte tid, utviklet noen samlinger på hvordan vi så for oss dette skulle være, og fant navnet Kaoskirke. Så det ble vår versjon av Messy Church. Og det har jeg jobbet med de siste årene. Vant jo også trosopplæringsprisen, gjorde du ikke det? Det gjorde vi. Vi vant trosopplæringsprisen for 3 år siden nå, for dette opplegget, og det var veldig stas. Det var det året hele trosopplæringskonferansen var digitale, så vi fikk lov å være hjemme og feire sammen med hele staben og menigheten at vi vant. Så det var ekstra stas. Det var det. Og parallelt med dette så hadde vi i NMS en prosess gående. Øyvind Refvik, som jobber med menighetsutvikling, hadde også vært i Carlisle og hentet impulser. Og NMS fikk avtale om å bringe Messy Church til Norge, og så har dette blitt et samarbeid med NMSU. Kan ikke du fortelle litt om hva egentlig status nå for Messy Church? Jo, det som var startet da, det var jo det at NMS ønsket å ta Messy Church til Norge. Og gjorde det, begynte å se på det, hvordan vi kunne få det på til, og så utfordret de NMSU til å være med inn i dette prosjektet. Noe NMSU var veldig glad for, og har gledet seg over å få lov å være med og gjøre. Samtidig som han begynte å jobbe med det, så han at dette var et ganske stort prosjekt. Messy Church en større rig som må til for å få til, og derfor så begynte han å se på hvem kan vi få med oss som samarbeidspartnere for å få dette til.
Så NMSU hadde kontakt med Søndagsskolen i Norge og fikk de med seg på laget. Og sammen så har NMSU og Søndagsskolen tatt Message Church-konseptet til Norge. Og de to siste årene så har det vært et forprosjekt der han har testet ut hvordan dette kan se ut, hvordan kan han gjøre det. Og nå er han kommet der at han har kommet i gang med hovedprosjektet. En startet opp i januar med å utarbeide materiell, opplegg, se på nettverkstenkegangene. Og nå er en kommet så langt at en nærmer seg lansering av materiell og hjemmesider. Og det å starte opp og bygge nettverk rundt omkring i Norge. Det er jo utrolig spennende, Cecilie. Og si liksom, hva er kjernen, hva er Message Church for de som ikke har hørt om det før? Hva er det som skiller det fra annen type gudstjeneste? Message Church, det er en samling der det muldrer av liv og kreativitet og aktivitet og masse undring, og at du får bruke hele deg og hele kroppen i bibelfortellingene. Det bygger på 5 kjerneverdier, og de ligger i grunnen i hver samling en har. Og det er på en måte veldig viktig at disse 5 verdiene ligger som grunnsteiner når en lager samlinger. Det handler om gjestfrihet. En skal ha en dør så åpen for alle. Alle er velkomne inn, og alle skal kjenne på at dette er et stort fellesskap som de ønsker å være en del av. En har fokus på kreativitet. En skal kunne være kreative med sine evner og det en liker å drive på med, og bruke hele seg. Det er en feiring. Vi skal ha en gudstjenestefeiring eller en annen feiring i sammen når vi er på Message Church. En skal kjenne at nå løfter vi noe opp, nå feirer vi i sammen her vi er samlet. Og så har en Jesus i sentrum. Alle samlingene skal være det skal være en rød tråd med en bibelfortelling som tar utgangspunkt i, da Jesus er i sentrum i fortellingen. Og den siste, men egentlig den viktigste for meg, det er at det er for alle aldre. Message Church er ikke et konsept som er for barnefamilier eller småbarnsfamilier. Det er et konsept som skal være for alle aldre. Enten du er unge eller eldre, enten du er barn eller ungdom, så skal du kjenne at når du kommer på den samlingen, så er det en plass til meg, og det er et opplegg som fenger meg. Og når jeg er med og utarbeider dette materialet, så sier jeg alltid at det er viktig at vi fenger gutt på 12 og far på 40. For hvis vi klarer å engasjere de to inn i aktivitetene, da har du ofte engasjert hele forsamlingen. Det høres utrolig klokt og fint ut. Og så lurer jeg litt på det samarbeidet du sa med Søndagsskolen. De skal utvikle materiell, har jeg skjønt det riktig. Men hva er NMSU sitt hovedansvar da, med tanke på misjon? Ja, altså det er en samarbeidsavtale mellom Søndagsskolen og NMSU, der Søndagsskolen har hovedansvar for å utarbeide materiellet, altså opplegget som brukes. De har også ansvar for medlemskapet og for gruppemedlemmene og seg, og så har de ansvar for å fylle opp nettverket. Og så har vi i NMSU ansvar for noe av det samme. Vi skal være med å påvirke og produsere materiell og opplegg. Vi skal fylle opp nettverket, men så skal vi også være med hele tiden og se at det er en rød tråd i forhold til dette her med misjonsfokus i hver samling. Så det er vel egentlig det ansvaret vi i NMSU har lagt på oss, altså kanskje ikke Søndagsskolen har så mye fokus på, det er at det skal være et misjonsfokus i alt materiellet som leveres ut. Ja, så bra. Men er det sånn at det er noen muligheter i forhold til misjonsavtalene, tror du, som NMS har? Vi har jo 550 misjonsavtaler med Norske Kirke. Det er det. Nå i opplegget og materialet som lages nå, så er det sånn at på hver samling så er det en egen misjonspost. Det er en aktivitet hver gang som handler om misjon, og det er en aktivitet hver gang som handler om deler. Altså NMSU har sitt eget delespråk om å dele 2 tro, 10 ting og talent, og i det så har vi hver gang en delepost, der det handler om å dele noe fra noen til noen andre. I tillegg så ønsker vi fremover å jobbe med å utarbeide mer materiell som handler om misjon og misjonsavtalene som er. Og da ser vi for oss at vi kan produsere ulike aktiviteter som en kan bruke på Message Church, som har fokus på misjon og misjonsavtalene.
Og for hver enkel menighet og forsamling, så tenker jeg at her er det en kjempepotensial til å få da mer fokus på misjonsavtalene enn har i menighetene sine, med at det naturlig er innarbeidet i messagechurch-samlingene. Og at når man har messagechurch, så er det at misjon er en del av samlingen, helt naturlig. Og det kommer veldig sånn tydelig fram i løpet av samlingen, at her skal vi innom misjonsavtalen flere ganger. Utrolig fint å høre dette, Cecilie. Helt konkret nå mot slutten, nå sitter det flere og hører på deg fortelle dette. Hva kan man bidra med lokalt da, i den regionen frivillige NMS er? Hva tenker dere vi kan være med å hjelpe å løfte fram dette Message Church i Norge? Jeg tenker at her er det masse en kan gjøre. En kan snakke om det, en kan nevne det for de som er engasjerte i menigheten, og spesielt ønsker å få til noen samlinger for alle aldre. Eller en kan ta tak i det selv, og være den på en måte pådriveren som sier, har dere hørt om Message Church? Dette er et konsept som vi bør se på om vi kan starte her hos oss. Og så er det noe med å snakke høyt om det, snakke høyt om dette her, og ha samlinger der vi på en måte fenger alle i alle aldre, og inviterer alle inn til felles samling, i stedet for at vi deler oss veldig sånn, i grupperinger utifra alder eller interesser. Og så fint. Ja, unnskyld, jeg avbrøt deg. Jeg bare synes det er så utrolig fint å tenke på. Vi har hørt at dette har tatt veldig av i England, stemmer ikke det? Og det er jo europeisk sammenheng, så er jo dette litt likt Norge. Kan du bare si litt om det til slutt? Ja, det er det. Og når vi var på studietur for 2 år siden i England, så var jeg blant annet i en menighet. Og der var det de eldre i menigheten, de frivillige eldre, som hadde startet opp Message Church. De rigget til, lagde maten, lagde aktivitetene, tilrettela for å på en måte ha denne samlingen. Og så kom hele menigheten i alle aldre på ettermiddagene, etter jobb og etter skole, fikk seg et varmt måltid, en middagsbit, og så hadde de Message Church sammen. Og så var det egentlig de fleste pensjonister, godt voksne, så hadde på en måte tilrettela for at en skulle kunne ha de ulike aktivitetene og gjennomføre de sammen den ettermiddagen. Og det tenker jeg er noe en alle kan på en måte bidra med inn i, at en alle kan være frivillig inn i dette her opplegget. Det er helt nydelig å høre, for dette kan høres ut som noe vi kan få til. Tusen takk for at du var med oss, Cecilie. Tusen takk for at jeg fikk komme og fortelle om Message til dere. Nå er det sånn at vi har med oss Birgitte Bugård Ørnes, som er misjonskonsulent i Region Sør. Og du, Birgitte, du har jo rett og slett skrevet en bok. Ja, den kom til i løpet av høsten og ferdig nå i april. Da må jeg jo spørre deg, hvordan blir en bok født? Hva startet dette? Det er jo ikke første gang du har skrevet bok, men denne boken, hvordan ble den født? Tanken på det har nok vært en stund. For engasjementet for Thailand begynte i 2002, da jeg var ansatt i NMS forrige gang. Og det har jo vært mye på papiret her hjemme da, mye som er skrevet på alle de årene med 6 besøk til Thailand. Men da vi var der nå i oktober, så spurte Knut Hallen om jeg kunne tenke meg å få dette ned i bokform. Alt det som jeg brant for og alle opplevelsene. Fra en helt alminnelig jente fra Larvik. Hvordan kan man få et sånt engasjement? Så det var sånn det egentlig startet. Ja. Så misjonær i Thailand, Knut Hallen, var den som utfordret deg? Det var det. Og hva var det som traff da? Hva var det du tenkte du ville formidle? Hva er liksom hovedbudskapet ditt med boka? Møte med enkeltmennesker og hvordan det er mulig å få et engasjement ved å få turer ut, bygge relasjoner, få mennesker til Norge, vi drar tilbake og ser alt dette her. Hva det har fått lov til å bety for mannen min og meg over 20 år, det er noe av hovedbudskapet. For noen ganger så tenker man liksom at hvis man ikke er misjonær, så går det ikke an å få et sånt engasjement for et annet land, men det er jo den utfordringen jeg fikk i 2002 med å ta med en gruppe barn til Thailand, hva det har gjort alle disse årene her, det har vært utrolig stort. Så jeg kjenner liksom en sånn kjempetakk både til NMS og til Gud og til mennesker og alle, at dette har vært mulig. For jeg hadde ingen misjonsbakgrunn i så måte da, før jeg begynte i NMS og begynte liksom, ja, her er det noe som jeg ikke har, som jeg har lyst til å bli kjent med å få
bli en del av meg, og det er det som skjedde da. Og det hadde jeg lyst til å dele med andre gjennom denne boka. Så har det blitt en så stor og fin reise gjennom så mange år. Men du har ikke jobbet i NMS i alle disse årene. Kan du bare si kort hvordan ringen er sluttet? Eller den er vel ikke sluttet for all del, men hvordan har tatt en liten sving? Den tok en liten sving, ja, fordi at av ulike grunner så slutta jeg i 2008 slutta jeg NMS forrige gang. Og jobbet som trosopplærer noen år, og jeg jobbet som pastor noen år, og i disse årene så tenkte jeg alltid tilbake på NMS. Jeg tenkte på det å være en helt konkret del av misjonen. For det var jo misjon å jobbe som trosopplærer, altså formidle misjon. Men det var ikke helt det samme, så jeg hadde egentlig en sånn stille indre lengsel om å få lov til å komme tilbake. Så da den annonsen sto for noen år siden, så kjente jeg at yes, dette vil jeg. Så, og da sa gutta mine også at nå er ringen sluttet, mamma, apropos ring. For jeg tror at de også kjente på at det er NMS Birgitte hører hjemme. Så det var ja, med stor takknemlighet jeg gikk tilbake. Det er vi veldig glade for i NMS, for det engasjementet du tar med deg rundt i menighetene med misjonsavtale, det er smittsomt. Jeg elsker å snakke om misjon, og jeg er veldig takknemlig når jeg får lov til å komme rundt og møte mennesker i menighetene. Og det samarbeid og det å få lov til å formidle hva dette her betyr. Uansett land egentlig, men akkurat nå har det blitt Thailand for meg da. Ja. Men dette er vi med på sammen. Og det er jo en mulighet nå som du har skrevet denne boka, og som inntektene, eller overskuddet, går til NMS. Og du kan da, har vi satt muligheten til nå at du kan reise rundt i hele Norge, hvis det er noen større arrangementer i forhold til Thailand. Kan du si litt hvordan du ser for deg det? Ja, det er jeg veldig glad for. Jeg har allerede fått noen invitasjoner. Jeg har jo godt samarbeid med alle kollegene mine, så de er liksom ute etter boka nå for å formidle til sine menigheter som har Thailand som misjonsavtale. Og jeg har sagt ja til oppdrag også utenfor min region akkurat nå, da, på grunn av det med boka. Så den er i bilen, og den er med, og allerede nå, siste uka, så har jeg møtt mennesker som spør om jeg har med boka, så ja. Så ulike møteplasser er jeg åpen for å ta imot, bare jeg får noen alternativer til noen dato, liksom, for det begynner å fylles litt opp. Men jeg er veldig glad i å reise rundt, og jeg har veldig lyst til å komme andre steder enn bare regioner. Det er bare å spørre. Det bør jo ikke skje denne høsten heller. Det går jo an å tenke inn i 2025 også. Nemlig til våren igjen, så da er det bare å ta direkte kontakt med Birgitte. Dette er jo en bok med fine bilder, og det er jo flere stemmer også som løftes fram i denne boka. Kan du si noe kort om de? Det er det, fordi at som sagt så har jo dette her vært, en reise har jo vært møte med enkeltmennesker. To stykker var med oss i Thailand, og ville veldig gjerne få lov til å bidra med et vitnesbyrd. Jeet var jo den første jeg møtte i Thailand i 2002, som har blitt en del av familien vår, så hun har bidratt. Og for en tid tilbake så hadde vi et flott vitnesbyrd på infosending fra Framnes videregående med en jente som heter Emma, og hun spurte om hun hadde lyst til å bidra. Det hadde hun veldig, hun har vært i Thailand, og de har et kjempeengasjement på skolen der. Så hun er med i boka, og det siste bekjentskapet er egentlig en dame som heter Parentrip, som bor i Bangkok, og som har også blitt kjent med NMS, og som vi møtte for første gang i oktober. Så hun er også med en liten hilsen, og det synes jeg er veldig fint, liksom, for da kjenner du oss igjen da, at vi står sammen, at dette er vennskap over grenser. Det går begge veier. Utrolig fint. Tusen takk for at du har vært med oss, Birgitte, og delt om denne boka, og så sende den ut i verden, og håper at mange vil få glede av den. Tusen takk for at jeg fikk være med og si litt om den. Ja, nå har vi med oss Bente Seth-Berntsen fra Hall. Det er jeg veldig glad for. Hei, Bente. Hei, hei. Kan ikke du si litt om hvem du er og hva som er din rolle på Hall Internasjonale Skole? Ja, jeg heter Bente Seth-Berntsen, og jeg jobber da som programleder på Connect, som da er NMS sin utvekslingslinje på Hall. Jeg har jobbet nå i snart 2 år. Verdens beste jobb, som jeg bare får sagt meg i gang. Og jeg har hovedsakelig ansvar da for de norske som er i utlandet. Vi er jo to som jobber på Connect, Gregory, og han har hovedsakelig ansvar for de internasjonale som er i Norge. Ja.
Og så har jeg hovedsakelig da mot de norske som i utlandet. Hva gjør disse studentene i løpet av et år på Hall? Altså, vi i NMS har jo denne connect-linja som er vår, liksom. Mm. Og som vi er så, synes det er så stas at de får komme ut og se disse prosjektene. Men kan ikke du si litt om gangen i året? Hva er det studentene får med seg på et år? Ja, det er jo et skoleår, så de begynner jo da i august, og da har vi de først i cirka 6 uker på Hall, hvor de bor sammen, og vi sier jo egentlig at utvekslingen begynner allerede fra første dagen de kommer til Hall, for det, de er jo, sånn som i år, er vi 50% norske studenter og 50% internasjonale, og de blir plassert på rom på tvers av land og kultur, og må egentlig lære seg å forholde seg til andre fra første dagen de kommer. Så de er liksom viktige de ukene de ikke er i utlandet nå, og de har jo da skole, obligatorisk skole fra 9 til 3:30 hver dag, og da er jo fokuset veldig på å forberede de på de 6 månedene de skal være i utlandet. Så det er jo mye interkulturell kommunikasjon, og vi har også fag som bibelmisjon og diakoni, formidling, ledelse og personlig vekst, så vi prøver på en måte å utruste de så godt vi kan de ukene, sånn at de har verktøy og kompetanse til å møte den nye hverdagen de da får når de reiser til utlandet. Så reiser de da til de landene de skal være i starten av oktober, og de internasjonale blir da plassert i byer rundt forbi Norge. Og så er de da i praksis, og det varierer veldig fra land til land hva de gjør, men det er jo mye da frivillig arbeid de driver med. Akkurat på Connect så er det jo da menighetsarbeid og barne- og ungdomsarbeid, gjerne i ulike sosiale prosjekter. Og så kommer de hjem igjen da rundt påske, og da har vi det som vi kaller for vårkurset, eller debriefingskurs, hvor vi egentlig da bruker, da er de på Hall igjen i cirka 8-9 uker. Og da bruker vi tida godt på å få landa de og dra ut så mye læring som mulig fra det de har opplevd de 6 månedene de har vært i utlandet. Og vi er veldig opptatt av det at Hall ikke skal være et parentes i livet de sitt, men at de skal kunne dra kunnskapen ut og bruke det også videre i livet. Så nå er vi jo helt på slutten i vår kurs, og nå er det en uke til de skal reise fra Hall. Så veldig spesiell tid vi er i nå. Men det er ja, veldig fine uker både før og etter de reiser også. Så det er liksom litt mer enn bare akkurat de 6 månedene utenlandsoppholdet. Det er så veldig fint lagt opp, og vi er så heldige i regionen å få disse fra utlandet ut i arbeidet. Det var en tårevått avsked i region sør, vet jeg i hvert fall. Det var det sikkert ja. I Oslo også. Så det er noen relasjoner som blir knyttet på kryss og tvers i verden. Mm, absolutt. Men hva sier de da etter utlandsoppholdet? Hva har gjort størst inntrykk? Går det å trekke ut noe av det studentene gir tilbakemelding om til dere? Det er jo veldig mye, så det er vanskelig å liksom trekke ut noen ting, men det er klart de vokser jo utrolig på det, bare det å være i en annen kontekst og forholde seg til en helt annen kultur. Så det sier jo mange at de kjenner jo selv at de blir gjerne tryggere i seg selv og lærer mye bare å være der. Og så trekker de nok fram mye dette med fellesskap, at de opplever det. De er jo, vi snakker mye om dette at Norge er litt sånn kaldt land, mens de landene de er i er en sånn varm kultur. Så de merker jo veldig den forskjellen, og dette er jo ting de på en måte gjerne ønsker å ta med seg, og kanskje endre litt på selv også, og gjøre en forskjell på i Norge. Og så sier jo veldig mange at de kjenner at de vokser i troa. De blir jo en del av en menighet i landet de er i, og får med seg veldig mye verdifull kunnskap også derfra. Mm. Så det er en sånn totalpakke med veldig mye som de får med seg. Mm. Ja, det er det absolutt. Hva tenker du om samarbeidet mellom Hall og NMS på sitt beste? Hva kan vi få ut av det?
Jeg tenker at, og det er veldig glad som du sier, at dere er veldig, veldig glad for samarbeidet med Haller Connect. Jeg tenker jo at det er jo det jeg virkelig håper at NMS skjønner hvor viktig den jobben og den utvekslingen er. Jeg tenker det med utveksling er jo litt sånn nøkkelen til mye her i livet. Jeg snakker akkurat med mor til en student som er student hos oss nå, på halvdagen, hvor hun på en måte kunne ikke få lovprise halv nok, og det hun ser at dette har gjort med sitt barn. Så vi konkluderte jo begge med at dette burde jo være egentlig obligatorisk for alle norske ungdom å komme innom halv et år for å utvide verdensperspektivet sitt og ja, få knyttet relasjoner og vennskap på tvers av hele verden. Så jeg tenker at det at NMS satser så mye på utveksling, det synes jeg er helt fantastisk. Og jeg håper liksom at alle i NMS ser verdien i å investere i akkurat det. Det gjør vi absolutt. Vi har jo både ansatt i NMS og NMSU som har vært på hall, og det er mange som har vært på hall som er med i engasjert arbeidet videre. Så det tenker vi stort om at dere gjør dette for oss. Mm. Og at vi kan gjøre det sammen. Men du hadde en liten videosnutt, Bente, som du ville vise. Si litt om hva vi skal få se nå. Mm. Det er en av de Anna-Lise Ankerretro, som er en av de som var på Madagaskar. For de har noen oppgaver i løpet av studieåret. I og med at vi er en fagskole, så er det litt krav til innleveringer og oppgaver. Og da er det blant annet noen videoer som vi sier at de skal lage, som skal vise litt sånn innblikk i hverdagen de sin. Så hun har laget en fin film. Det er helt feil årstid å vise denne på, men jeg synes allikevel den var så fin at jeg valgte den. Den viser en julefeiring på Akama, den døve skolen som de faktisk bodde på, og var veldig, veldig stor del av de sin arbeidsverder i Madagaskar. Så de har, eller hun har laget da en film utifra en sånn juleavslutning de hadde der, som var et rollespill som de var med på. Så jeg tenkte det kunne være litt fint å få et lite innblikk i hva de har vært med på i løpet av den tiden de har vært der. Da ser vi den til slutt. Takk for praten, Bente. Bare hyggelig, ja.
Nå skal vi få treffe Nora Dub Dybdal, som forteller om fremgangen på presteskolen i Sør-Afrika. Noen av dere husker kanskje at det var en gjeng på dugnad for en stund siden. Nå har det skjedd enda noe mer der siden sist. Så da setter jeg ordet over til Nora. Hei, jeg heter Nora Dob Dybdal, og jeg jobber i global avdeling i NMS. Og i dag så skal jeg fortelle litt grann om Sør-Afrika. Sør-Afrika er jo NMS sin første kjærlighet, kan vi si, for det var jo der NMS sin første misjonær reiste ut i 1943 og ankom i 1944. Avtalen vår med Sør-Afrika hadde ligget i dvale i noen år, kan vi si. Den var veldig aktiv helt fram til 1996, og så var det noen år der den ikke var så aktiv. Men for 2-3 år siden så ble den avtalen gjenopplivet, og da ble vi i NMS utfordret til å være med og bygge opp det teologiske seminaret i Umpomolo. Nærmeste virkelig storby der er Durban, eller for dere som er mer lokalkjent, så er Shove også en by som er ikke så langt ifra. Og vi ble utfordret til å være med og renovere det teologiske seminaret, som ikke hadde vært i drift i nærmere 20 år. Og i den oppgaven så viste det seg at det var mer bruk for praktiske anlagte mennesker, rørleggere, snekkere, ja. Og derfor så arrangerte vi dugnadstur, som blant annet Arnfinn Dyrnes har vært med på. Og han har også vært med året etter, det vil si i år, i 2024, og reist ned for å være med på å renovere institusjonen videre. Så nå kommer det et klipp fra Arnfinn, der han forteller om opplevelsen sin fra Umpomolo i Sør-Afrika. Hei, jeg er Arnfinn Dyrnes fra Egersund. Og jeg var så heldig og fikk være med på den turen i 23, i mai 23, til Umpomolo. Jeg er 72 år, og jeg er gift, og jeg har 3 barn og 7 barnebarn. Så var det det hvordan jeg ble med på denne turen til Umpomolo. Og da er jeg jo så heldig at jeg har misjonstidene, og da så jeg det hadde vært folk nede, Nora Dybdal, og flere med henne nede til Umpomolo og Durban, og da hadde de avbildet da, biskopen der nede med ønste dugnadshjelp fra Norge med friske dugnadshender. Så sendte jeg inn og fikk tilbud om til å være med til Umpomolo som 16 stykker. Jeg var den siste som meldte meg på. Og når vi kom ned til Durban, etter en lang flytur, så sto biskopen. Og så sto hennes sekretær og tok imot dere, varmt tok imot dere. Vi ble loste inn i en buss med kofferter og alt det vi hadde med dere. Og før vi kjørte av sted, så leste biskopen et lite ord i forskriften og ba for dere om at turen opp til Umpomolo måtte også gå fint for seg. Vi ble møtt av et personell oppe på Molo, der på spisesalen. Noen fantastiske damer som hadde gjort det beste, for det setter alt i den beste stand. Og der fikk vi mat i hele 14 dager.
Og de stelte dere så godt at det var ikke måte på med de enkle forholdene som de hadde til rådighet. Vi ble så mottogne og av både barn og voksne at det var helt fantastisk gripende til å få være med på en sånn ting som det. Så når vi tenker tilbake oss på det som vi fikk oppleve, og høydepunktene, det var jo til arbeid sammen med disse zuluene. Det var jo en hel skokk av de 20-30 stykker som ble brukt til forskjellige arbeidsoppgaver, og de skjøtta dette helt fantastisk. Det var litt turbulent med en gang når vi skulle begynne å male, for de hadde en veldig fart på disse rollene, og det insisterte vi på at farten måtte ned, og at det ikke måtte dyppast så mye i spannet, sånn at malingen ble værende på rollene. Men etter hvert som de hadde malt litt, så så vi jo det at dette mestret de like godt som noen andre. Min oppgave var helst med rørleggeroppgaven, men jeg fikk jo muligheten til å være med og fikk være med å male og være med å ta andre tager, som jeg setter veldig pris på. Så var det disse 14 dagene som jeg var der nede, det gikk veldig greit og veldig fort. Så jeg ble rett og slett inspirert nå i år, 24, om å være med på en tur til av en som hadde vært med i fjor, og det var han Arild Vagle fra Varhaug. Så meg, Arild og Bjørn Skurland, vi stilte, og jeg fikk med meg en kamerat som jeg hadde arbeidet sammen med i 10 år, og han synes dette også var helt fantastisk. Arild Vagle hadde med en eldre pensjonist fra Nærbø, som var oppe i 80-årene, og han syntes dette var en enestående tur. Vi arbeidet i 14 dager denne gangen vi var nede, og så hadde vi en uke ferie og fikk se oss rundt i Cape Town. Og da var biskopen så generøs at han sendte med oss rett og slett Zulu, presten, som hadde ansvar for 16 menigheter der nede. Så han fikk en ukes ferie, men han måtte svare på en oppgave, så han tok en dag break og måtte notere ned i denne oppgaven som han skulle sende inn. Han var fortsatt under utdannelse. Så tross alt denne uka her, så fikk vi se det som var til å se nede i Cape Town, ifra Kapp til Gode Håp, til Table Mountain, det store fjellet midt inn i Cape Town, og på Robben Island, som vi fikk se rett og slett, der så disse ANC-lederne satt fengsler, til og med Mandela han satt i 27 år. Så jeg føler det, vi har gjort en god jobb. Takene ble tette, vinduene ble sett i, dørene fikk en ny giv og en ny utrustning, sånn at dette så ut som et vellykket oppdrag som vi fikk være med på i år. Så det som vi var på i fjor, det var under full benyttelse. Skoleklassene og klasserommene var klar, og nå skulle det flytte inn 24 nye studenter i den oppgaven som vi hadde nå sist når vi var nede nå i april. Så alle, til og med biskopen, han gliste og gnei seg i hendene og takte voldsomt for det at vi hadde vært med nede og gjort en fantastisk jobb der nede. Så jeg synes det at vi går i ferdige gjerninger og utføre det som vi har fått anvist med skøyer, så resultatet synes vi selv ble veldig godt i sammen med de zuluene som vi var i sammen med. Takk. Da står det bare igjen å takke for i kveld, og så minne om at nå er det sommerferie, og så blir neste infosending for frivillige
torsdag 5. september kl. 8. Ha en riktig god sommer, alle sammen.